velkommen til dag 7 på... Nei. Dag 8! Dag 8! Er dere klare? Ja. Ready for this amazing day? I dag er premiere. Premiere! Ok, Margot, let's go! Nå skal vi se på tidsforskjellen. Ok, jeg følger bare etter dere. Jeg skal spille det. Vi har fått ny tidsmaskin, takk for Manina. Manina, jeg lover. Vi ble ødelagt under... Ja, det var litt... Jeg tror vi bare kan altså, shit, se på det der. Oi, du har gjort noe der også. Ja. Går det bra med deg egentlig? Det er ikke bare. Men det kom noe godt ut av deg, fordi det her... Ja. Det her er så jævlig mye bedre. Okay. En video jeg er frisk og vår nå, ligger og ser på laks og forsker i vannet. I dag skal vi alle til Krødden sjø og se på fine torskebestanden. Så det er også mye. Er scenefolk klare for dagen? Ja. Da med deg, Kasper. Ja, helt klart. Ja, du er helt klart. Helt klart. Du er helt kongen, du. Krande laksen, da. Snakks etterpå. Da har vi fått på oss Mig som ekte skuespillere. Julie står i kø. Margot er... Hun er i gang. Dette her blir utrolig spennende. Nå skal vi ha en liten gjennomgang av avslutningsnummeret. Før vi skal sikkert ha 5-6 generalprøver. Jeg er så lite stresset, se det. Du var med grått. Jeg er helt kjent. Jeg tror vi er helt kontroll. Social media, ser som jeg har med seg helt. Ja, hvor er det? Ja, det var grått da. Skal vi vel? Nei, det skal vi ikke. Skal vi vel? I dag er det premiere da. Selvfølgelig skal vi ha vlogg i dag. Margrethe! Kasper er klar. Helt sjef. Bels. Bels. Kjeft da. Nei, ferdig nå. Ok, vi har noen dansere. Er dere klare for dagen? Ja, vi er klare. Jeg gleder meg selv. Nå er vi klare for generalprøve. Jeg ser danserne sitter og venter. Ganske spente. Øver, terper. Det er så Margot, kan ikke vise alt. Faen. Der står det også en lærer. Oi, snikker ikke. Her er gutta klare for show. Sjekk han da. Oi. Kasper er klar, han har parken på. Bass. Kom, nå ser vi Espen, hans naturlige hat. DJ Henk ville ikke være med på intervju. Nå er vi faktisk live backstage her, og jeg tenkte at vi kunne ta en bitte liten titt på hvordan det ser ut når man kommer ut fra tidsmaskinen. Her ser det altså slik ut. Kan ikke være sangen? Halla fitte, her er vi kongene fra Ekeli! Congrats! Hvem er det øye for din revyen? På kostyme. Adrian! Hvis dere skal si en dere har et godt øye til på dans, da. Hedda Jansen. Nora. Nora som var. Simon i går. Word. Simon var jævlig god. Simon er god. Okay. Fuck, marry, kill, Bendik Stang. Nei, Aksel Rolland. Nei, Bendik og... Bendik, Aksel og Osan. Fuck Bendik. Fuck Bendik. Mary Axel, kill Osan, nei. Faen! Jeg vet ikke! Osan er så søt! Ja! Jobba! Fuck, Mary, kill Tese, han der Jesper og... Markus Fjern. Ok, jeg dreper Markus. Og så fuck Tese og Mary Jesper. Men det er ikke noe bra spørsmål. Skuespilleren i Eikler-revyen! Å, faen! Rare moment right here. Markus! Ok, gi meg en beat, da.
Nei, men jeg må ha tema også. Revy, men ikke den du allerede har. Jo, der. Det er revy! Jeg må spy! For det er så mye lyd! Det er mye lyd! Jeg har bare den ene med revy. Ja. Ja, det er en by! Det er en by! Jeg må spy! For det er så mye! For det er jo lyd! Hedda Johansen! William er jo ikke med. Jo, William er jo med. Hedda! William! Nei, han hadde fått med. Åsne!